Velkommen til Politisk kvarter, forsvarsminister Ine Eriksen Søreide. Er du enig med president Obama i at IS må knuses? Det som vi har mottatt nå av forespørselet baserer seg på at Sikkerhetsrådet etter Paris-terroren vedtok en resolusjon om at alle land må se om de kan bidra mer langs hele spektra av både økonomiske og politiske virkemidler og også militære. Det er ingen tvil om at ISIL representerer en av vår tids aller største utfordringer. Vi har et ansvar for å bidra til å bekjempe den trusselen det er, og det er jo ikke bare en regional trussel, men det har jo i aller høyeste grad vist seg også å være en trussel som kan få innvirkning her hos oss. Så det var et slags ja? Altså, jeg skal ikke karakterisere hans retorikk. Jeg er bare opptatt av hva den norske regjeringen og norske myndigheter sier. Og vi er opptatt av at dette er en trussel, og vi har et ansvar for å bidra med et bredt spekter av virkemidler. Du har fått et åpent spørsmål som du bekreftet i Dagsnytt tidligere. Og hva avgjør om Norge kan bidra med jagerfly, som vi gjorde i Libya? Det er en henvendelse vi, i likhet med de aller fleste andre land som bidrar i koalisjonen i dag, har fått, om det er også andre ting vi kan bidra med. Og da er forespørselen egentlig veldig vide. Det gjelder både militære bidrag, men det gjelder i høyeste grad også det å for eksempel stoppe terrorfinansiering av fremmedkrigere. Og vi må jo gjøre vurderinger både av det operative og tekniske, hva vi kan bidra med, men vi må selvfølgelig også gjøre vurderinger av hva vi ønsker å oppnå med et bidrag, og hvordan vi best kan bidra i en helhet. Og dette var jo en forutsetning også for bidraget vårt i Irak, som vi har i dag, hvor vi trener irakiske sikkerhetsstyrker, at det er en helhetlig innsats, ikke bare en militær innsats. Men er det noe praktisk i veien for at vi kan bidra med jagerfly eller spesialstyrker? Jeg skal ikke bidra til de spekulasjonene nå. Vi gjør helhetlige vurderinger av dette i regjeringen. Det er grundige vurderinger som må gjøres, og det er alvorlige tema. Det var det da vi bestemte oss for å bidra med trening og kapasitetsbygging også. Og det vi jo også må huske i dagens situasjon er at vi er i en veldig annen sikkerhetspolitisk situasjon enn vi var for eksempel i 2011. Det er det vi bidrar med i våre nærområder av overvåkning, situasjonsforståelse på vegne av NATO og på vegne av mange land. Det er blitt enda viktigere enn tidligere, og den jobben er det bare vi som kan gjøre. Tidligere Senterpartileder Åslaug Haga har et kjent sitat. Vi kan ikke overlate drittjobbene til USA og Storbritannia og bare ta de snille humanitære oppdragene selv. Hva tenker du om det? Det er jo en av grunnene til at vi bidrar militært i dag med kapasitetsbygging av irakiske sikkerhetsstyrker sammen med mange andre land. I tillegg til at vi bidrar både humanitært og også til å stoppe terrorfinansiering og fremmedkrigere, som er veldig viktige sider av det både Sikkerhetsrådet og Norge har vært opptatt av. SV-leder Audun Lysbakken. Hva bør Norge svare? Jeg vil advare mot å la Norge trekkes inn i enda en krig. Nå skal vi selvfølgelig se hva det regjeringen eventuelt kommer med først, men erfaringene fra de siste 15 årene, altså at Norge har gått inn i tre kriger i det utvidede Midtøsten, og ingen av de har gått særlig bra. Både i Afghanistan, i Irak og i Libya så har resultatet av vestlige intervensjoner blitt at vondt har blitt verre, i stedet for at en har greid å bekjempe terrorismen. Og den lærdommen må ligge veldig tungt på oss nå, så vi ikke gjentar de feilene en gang til. Og det vi ser i krigen mot ISIL, som vi jo i utgangspunktet støtter, det er jo ingen som ikke ønsker å se ISIL bekjempet, det at Vesten nok en gang går inn i en krig uten en klar plan for hvordan den faktisk skal skape en bedre situasjon på sikt. Er konsekvensen av det du sier at du vil at Vesten skal slutte å bombe IS? Nei, altså jeg tror det er utenkelig at en ikke skal ha en eller annen form for militær del i en plan for å bekjempe ISIL, men en kan ikke drive bombeangrep som ikke virker, og mye tyder på at luftangrepene nå ikke virker. Og det er svaret ditt? Så betyr det, altså for eksempel kurdernes kamp mot ISIL støtter vi. Du kan ikke ha et prinsipielt ja eller nei til bombing. Men vi har en faktisk situasjon, og mener du at Vesten skal stanse de bombetoktene man har mot IS i dag? Jeg mener at Norge ikke skal gå inn i de så lenge vi ikke ser at det virker. Og jeg mener det er gode grunner for motstand som vi har sett i alle de landene som nå deltar i de bombeangrepene. Vi hadde for eksempel en bred debatt i det britiske parlamentet for få dager siden, der flertallet av Labours medlemmer av underhuset stemte mot britisk bombing, også ganske mange konservative medlemmer av parlamentet. Og de sa akkurat det samme som jeg sier. Vi må bekjempe ISIL,
men vi kan ikke si ja til en hvilken som helst krig uten å være sikker på at man denne gangen har en bedre plan enn man har hatt før. Har vi det, Søreide? Dette er jo en operasjon som utvikler seg mye, og fra norsk side så var det en forutsetning for å bidra i Irak at det var en helhet som gikk utover det med militære virkemidler. Vi mente også at det var en forutsetning at man fikk på plass en inkluderende sentralregjering i Bagdad. Og dette var jo ikke bare norske, men også flere land som hadde som forutsetning for å bidra. Og jeg mener det er et helt avgjørende poeng at når vi skal bidra, så skal vi gjøre det i en helhet. Men vi skal også være klar over at det å ikke bidra også har en pris. Det er også et valg. Fordi det betyr at den terrortrusselen som ISIL helt åpenbart representerer, kan få utvikle seg, kan få representere en regional trussel, og også en global trussel som de gjør i dag. Ja, hva hadde konsekvensen vært hvis man ikke hadde bombet IS? Ja, det er vanskelig å spekulere nøyaktig hvordan bildet ville sett ut i dag, men det er helt åpenbart at blant annet den militære innsatsen som Norge driver med kapasitetsbygging har en effekt. Det er ikke et enkelt landskap, og det er ikke sånn at man fra den ene dagen til den andre kan se effektene, men vi får positive tilbakemeldinger på den innsatsen vi gjør, fordi vi ønsker å sette irakiske sikkerhetsstyrker i stand til å håndtere den trusselen ISIL representerer regionalt. Hvordan vil SV bekjempe IS? Så det er nettopp svaret på ditt forrige spørsmål, vi ikke vet. Altså, hva er faktisk resultatet av den krigføringen vi nå ser? For det kan jo like gjerne bli økt sunnimuslimsk støtte til ekstremistene, og det kan bli mer ekstremisme. Og det vi i hvert fall ikke skal gjøre, det er å gå inn i krigshandlinger som virker mot sin hensikt. Vi er ikke prinsipielt imot å bruke militærmakt, men vi er bare for å bruke det hvis vi er overbevist om at det er klokt. Så lenge mye tyder på at denne krigen føres på en måte som ikke er klok, så bør Norge konsentrere seg om de tingene vi tross alt vet virker. Bidra til den politiske prosessen som kan få flest mulig av partene i konflikten i Syria til å snakke sammen. Det er nok forutsetninger for å få en syrisk effektiv militær innsats mot ISIL over tid. Gjøre det som Vesten utrolig nok ikke har gjort godt nok enda, kvele oljehandelen til ISIL. De får nå inn store mengder penger fortsatt til å finansiere terroren sin. Og så har jo Norge en mulighet, selv om de ikke løser konflikten, til å trappe opp vår humanitære hjelp som kan være med på å holde mennesker ut av den desperasjonen som gjør at de blir lettbytte for ekstremismen. Og alle de tingene Audun Lysbakken nå nevner er jo også del av både Sikkerhetsrådets resolusjon og de henvendelsene som kommer, og de vurderer vi på linje med hva vi eventuelt kan bidra med av ytterligere militære bidrag i tillegg til det vi allerede gjør. Er det som skjer nå, opptrappingen, en hevn etter Paris? Det er en realitetsorientering av at ISIL representerer en betydelig trussel både regionalt og globalt. Alle har en interesse av å bekjempe den trusselen ISIL representerer. Det er en stor og alvorlig utfordring, og det at Sikkerhetsrådet samler seg om en resolusjon som ber alle land om å bidra mer, det er et ganske viktig tegn i den sammenhengen. Vi husker debatten etter Libya, og da vi var med å bombe der, Lysbakken, kort til slutt. Hvordan bør denne saken håndteres nå, før man tar en avgjørelse? Ja, vi er veldig opptatt av at vi får åpen debatt om dette i Stortinget. Norsk krigsdeltagelse er et så alvorlig spørsmål at det bør diskuteres åpent og bredt i Stortinget. Hvis det blir aktuelt å komme med et bidrag, så kommer vi til å foreslå det. Jeg synes vi bør ha den debatten som var i Storbritannia forrige uke som et eksempel. Da fikk befolkningen se argumentene for og imot i en åpen og demokratisk debatt. Det håper jeg at regjeringen vil legge opp til hvis det blir aktuelt å være med på dette.